Høyres nye spennende visjoner for klimapolitikken under sin mulighetskonferanse kunne tilsynelatende oppsummeres som «fuck MDG» og «fuck miljøbevegelsen», sitat slutt. Og mannen bak de uparlamentariske uttrykkene i Dagbladet sitter her. Eivind Tredal fra Miljøpartiet De Grønne, hva var det du reagerte på i helgen? Jeg reagerte jo på at det kom veldig få nye spennende visjoner på Høyres nye klimadiskusjon, som de prøver å trekke i gang litt lovlig sent etter nesten 3 tapte år i klimapolitikken. Og det de hadde var jo mest kritikk av dem som kommer med budskapet og prøver å forklare hva vi trenger å gjøre. Nikolai Astrup kom også med ganske mye krasse kritikk av miljøbevegelsen, som han mener er for stillestående. Og det tenker jeg jo kanskje er fordi miljøbevegelsen står på sine prinsipper, mens Høyre har løpt fra dem i samarbeid med FRP. Og mitt hovedproblem i dag med Høyre er jo at de har valgt FRP foran en ansvarlig klimapolitikk, og at hvert år i det blå-blå samarbeidet dessverre har skapt høyere utslipp, mer naturødeleggelse og et stort tilbakesteg for norsk miljøpolitikk. Og det er jo det jeg prøver å utfordre Høyre litt på nå. Er det ikke mulig å revurdere dette? Kan dere virkelig tåle å fortsette å miste troverdighet på det som Erna Solberg selv mener er vår tids aller viktigste sak? Det tror jeg dessverre ikke Høyre har råd til, og derfor så håper jeg da at de nå begynner å komme i møte, både miljøbevegelsen og Miljøpartiet og andre som advarer mot den retningen vi er på vei. Men de velger da å angripe dere i mangel på politikk, er det du skriver? Ja, altså hvis du tar Høyre og FRP sin klimapolitikk i den grad de har en, så er det litt som å si at du har tatt Jens Stoltenbergs politikk fra rundt år 2000 og kjørt den gjennom en kopimaskin 7 ganger. Vi skal ta noen kutt i utlandet, vi skal gjøre litt andre steder. Regnskogssatsning er de for, fint det. Elbilsatsning, jo, men utslippene stiger altså stadig. De gikk til valg på å styrke klimaforliket, og så har de i stedet mer eller mindre avblåst det. I tillegg så sier de nå at de ikke kommer til å legge noen plan for klimakutt etter Paris. Det er jo forferdelig dramatisk og skremmende, men det er altså kanskje utfallet av å ha offret langsiktige mål for et kortsiktig ønske om regjeringsmakt med FRP på lasset. Tina Bru fra Høyre, du har ristet på hodet siden du leste denne kronikken i går, og hvor vil du begynne? Nei, det er vanskelig å velge. Men hvis det Eivind Tredal skrev i Dagbladet hadde vært det han sitter og sier nå, så hadde også denne debatten her vært noe annet, og da hadde også min reaksjon vært noe annet. Hva var det han skrev som han ikke sa nå? Nei, nummer én så var det innlegget omtrent blottet for all egen politikk. Altså det er spesielt å komme rett fra et landsmøte i Miljøpartiet De Grønne, og så skrive et svært innlegg om hvor forferdelig Høyre er, og hvordan vi harselerer med MDG, og hvordan hele vårt landsmøte egentlig var et fuck MDG. Altså det er et nivå på debatten som jeg synes er vanskelig å forholde meg til. Og derfor synes jeg også at det blir nesten litt vanskelig å se på denne debatten her, som vi har nå, som en debatt mot MDG. Fordi den retorikken som Eivind bruker i det innlegget i Dagbladet er ikke den retorikken jeg er vant til å ha og høre fra MDG. Det er et parti jeg respekterer som er konstruktive. Nå sitter Eivind og er konstruktiv, men det var jo ikke det han gjorde i den kronikken. Og da blir også utgangspunktet litt rart. Og kritikken han stemmer jo ikke heller. Han sier jo blant annet det at troverdigheten vår er mindre og mindre. Det er jo feil. Troverdigheten til Høyre øker faktisk på miljøpolitikken. Vi har masse god miljøpolitikk. Og grunnen til at vi velger MDG som en litt sånn hovedmotstander i denne debatten, er jo fordi at det er en veldig god måte å få frem hovedforskjellene i løsningene på klimaproblemet. Vi er jo veldig enige i problemstillingen, at det er svært alvorlig, vi må gjøre noe, men vi har veldig ulike løsninger, og det er i møte mellom våre to partier, da. Jeg mener at vi får frem de forskjellene best. Hvor har du lyst til å legge deg på sånn som du snakker i Dagbladet, eller sånn som du snakket? For hun mener jo da, det ligger under at hun mener at du ødelegger debatten ved å bruke de uttrykkene. Nå svarte jeg jo på en litt humoristisk uærbødig podcast-sesjon i Høyre, som jeg synes var morsom. De tar ikke humoren, er det? Ja, altså, du kan si det er jo en typisk politikersykdom, at man kun liker vitser som man selv er enig i. Så jeg synes jo at både Tina og Henrik Asheim er morsomme, og at det er mange friske fraspark, og jeg ønsker å svare med samme mynt, men til bunn i dette så er det et veldig stort alvor som jeg ikke synes er morsomt. Og det er jo rett og slett at vi ligger an til å ikke kunne nå hverken klimamålene våre, eller til å nå biomangfoldmålene våre, og at Høyre dessverre, som nevnt, har offret sin troverdighet og offret vår felles klimapolitikk, klimaforlike også, for å sitte i regjering, og det ligger de an til å ville gjøre frem mot neste valg. Og det er jo sånn at Miljøpartiet De Grønne jobber godt med Høyre mange steder lokalt. Det var det også folk som tok opp på landsmøtet til Høyre etter denne lille sesjonen, at faktisk så er det ikke så fryktelig vondt og vanskelig å jobbe sammen med MDG, og vi finner gode løsninger sammen der ute i Norge. Og MDG håper jo da at det også skal gå an å finne gode løsninger med Høyre nasjonalt, men da må vi nødvendigvis se en helt annen linje, og da må Høyre velge side.
vil de gå sammen med petropopulistene og de som ønsker mer vei til en mer pris, eller vil de gå sammen med alle de andre partiene som har vært med på klimaforliket? Det er jo helt merkelig. Altså, for det første så har vi faktisk i dette regjeringssamarbeidet sammen med KrF og Venstre styrket ambisjonen i klimaforliket. Se på klimateknologifondet for eksempel. Det er nå 18 milliarder høyere enn det som var ambisjonen mot 2020. Vi leverer masse innenfor transportsektoren, og min kritikk mot MDG er jo at det, grunnen til at det er en god måte å vise forskjell på er at de står for en linje som gjør klimapolitikken vond og vanskelig. Se på samferdselspolitikken i Oslo for eksempel, hvor det handler om å forby bikjøling, det handler om å gjøre det komplisert å parkere. Altså, det er den linjen mot at skal du være opptatt av miljø, så må det være irriterende og litt vanskelig. Og det er den brodden vi har lagt inn, for vi tror... Og det er Tredal garantert helt uenig, men vår tid er ute. Styrte jo Oslo i 18 år, og ja. Utslippene steg hvert år. Takk for debatten, vi får ta en ny en annen dag. Jeg heter Bjørn Mikkelsen.